Det er her, sant? Ja, det er jo kameramannen. Det er jo der da, Tone, så det er jo åpenbart her. Ja. Kommer du ut? Jeg kan åpne døra for deg. Hvor er de andre? Er det vi de første som kommer? Hei! Det var en ekstra treningsfyr på oss, for vi skulle rett uti. Vi la rett uti i grøfta, altså. Kjørte du ut av veien? Ja, og det var ingen tøvebil som kunne komme akkurat nå, men det... Jeg griper litt rørelse også på kroppen. Få litt smak på det som skal komme. Hæ? Ja, men herregud, det... Kom igjen nå! Vi er snart frem! Ja, så nå kan vi egentlig bare bevege oss inn. Ja, du har nøkkelen. Ja, jeg har nøkkelen. Hvor Tom skal bli her og... Har du noen nøkkel? For det... Det er veldig rart. Jeg har faktisk... Jeg må ha fått feil nøkkel. Eller det er ingen som funker på døra her. Men... Men kan du ikke ringe eieren da? Den som er nei, gitt da? Nei, det... Han... Jeg har jeg faktisk ikke nummeret til, for, men altså... Men om du ringer NAF da? Eller Viking? NAF, vet du hva det koster eller? Nei, vet du hva? Jeg skal ta en runde rundt. Kanskje vi har en mulighet for å komme inn på en eller annen måte. Ja! Kjempebra innstilling! Ja, skal jeg gjøre med en gang. Vet du hva? Hvis alle sammen går og leit, prøver å se om vi finner en ekstra nøkkel. Ikke sant? Det er typisk på sånn hytta at det ligger sånne ekstra nøkkel. Ja, ja, ja. Det sånn er et uthus her også, vet du. Ja, ja, ja. Så hvis vi bare, ikke sant? Nå tenker vi positivt. Ja. Kom igjen! Ja. Ja. Jeg bare synes jeg hadde hørt det. Ja, ja. Vet du, han må også komme etterpå. Det må jo være... Det er så sinnssykt nedverdigende å komme hit. Det er så lang... Barn som skriker i bilen og... Det er nesten så jeg kjenner at jeg får pølsefingre av alle ventingene her. Og frustrasjonen. Hva er det som foregår nå? Eller? Hei! Ja, vi... Kanskje ikke. Har vi ikke nøkkel? Nei. Men, Hæ? Her er en svinhus som er åpen. Er du åpen? Ja, se her da. Nei! Herregud! Kanskje det er noen nøkler inne her? Nei. Hva? Er det på høyt? Det går. Jeg tror ikke at jeg skal gjøre det, sånn at jeg har sånn kollapsen min og sånn. Ja, men da kan jeg gjøre det. Hvis du går og hjelper til, så passer jeg på trim. Ok, den er grei. Skal vi ta... Ja, så... Nei. Jo! Jeg skal klatre inn, for det var jeg som fant det vinduet. Men du, hør på meg. Jeg skal klatre inn. Det er en opplevelse for meg å kunne bidra med det. Nei, det må jeg si veldig sporty av deg. Ja, ja, ja. Vi kan gjøre det vi også. Ja. Jeg vet det. Er det trygt det her da? Det vet jeg ikke hva... Ja, det er trygt. Det er et definisjonsspørsmål, vil jeg si. Ja. Du, vær forsiktig nå når du skal inn. Må du holde deg fast da? Nei, det her likte jeg. Nei, men hold nå fred da. Ja, nå lager du så mye problemer da. Oi, oi, oi. Da må jeg bare ha bein. Nei, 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 fast. Du må få fast. Jeg må ha beinet opp da. Åh, herregud! Wow, det var imponerende, må jeg si, ja. Kjempe... Ja, for en dame! Mari! Herlig, altså! Igjen, altså. Jo, det var bare hyggelig. Nei, dette var en opplevelse for meg, skal jeg si det. Ja, jeg føler det som en seier. Og mer skal det bli.